Hej och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Jag heter Andreas Olofsson. Och det är lördag morgon. Jag har haft en meget händelserik uke. Begynte i ny jobb på tisdag. Så ja, dagarna har bara flydde av gårde. Jag har ju de sista 8 åren jobbat som bowlingmekaniker. Jag har skruvat med bowlingmaskiner, rätt och slett. Och har väl egentligen de sista åren följt att ja, det är på tide att kanske finna på något nytt. Lite nya utfordringar. Så jag har sett mig runt lite forskjelliga jobb och varit på sökt en del forskjellige och varit på en del intervjuer och fått en del tillbud. Men egentligen inget som har varit sån ja, väldigt fristande då. Men så dyker det upp en annons att Sats sökte tekniker, servicetekniker. Så tänkte jag, det kanske kunde vara något. Sökte den och blev kallt på intervju och när jag fick höra mer om stillingen då så insåg jag att det kunde verkligen vara något som passade mig. För jag har alltid likt att skru. Jag är liksom det är mekaniker som jag är. Och denna jobben då det är ju då rätt och sätt att skru och fixa träningsutstyr. Och sen jag är väldigt upptatt och glad upptatt av och väldigt glad i träning så är det ju en väldigt god kombination med att skru och skru på träningsutstyr rätt och sätt. Så jag tackar ja till slut. Det var väldigt vanskligt att ha varit på ett ställe så länge som 8 år då. Alltså, man vet på en måte vad man har. Och jag hade det kämpebra där jag var. Bara att begynte att bli lite lei i själva jobben då, ikke sant? Men och det är då att ta det skrittet och faktiskt ja, för man vet ju aldrig vad man får. Så det var en liten tankeprocess där och bli enig med mig själv vad jag skulle göra då. Men i vart fall några efter och vart första uka på nyjobben så ångrar jag ett sekund. Det verkar vara en knalljobb. Blir då fartet runt på olika centra och fixa utstyr och inventar. Väldigt väldigt hygglig gäng som är där. Vi är väl totalt var det 8 eller 9 mekaniker. Så nej, det känns helt riktigt. Då som sagt uka har gått i 100. Jag har rokit att träna en gång. Och det blir väl en ökt imorgon och så blir två ökter denna vecka. Så för sen i tillägg då till allt detta så driver vi fortsatt och pussar upp. Begynner så smått att bli färdig nå då. Det är någon små ting som står igen. Och har fått då hemleverat massa nya möbler och det är ting som ska sättas upp på väggar. Hit och dit så dagarna går väldigt fort. Nok om mig. Vinner av förra veckans giveaway från min kära sponsor Proteinfabriken. Då vant en sån här äske med Big 100 bar cashew karamell choklad. Och det blev Brynhild. Gratulerar till dig. Du har så blivit kontaktad på melding. Och som alltid så kör vi ju självklart en giveaway idag också. Så om du har lust på en sån äske med bars så går du på enten Spotify eller Apple Podcast eller ja, var du än ser denna episoden. Och så delar du denna episoden i storyn din på Instagram. Och så taggar du proteinfabriken_no, du taggar iform_no. Och så taggar du mig, andreas_iform.no, så är du med i träckningen av en slik. Dagens gäst vant klassen sin i NM för 2 eller 3 helger sedan. 2 helger sedan är det väl.
han stilte också i, eller han vant då juniorklassen, där var han alene då. Och i, sen han stilte också i senior, och där tog han en respektabel tredjeplats, menar jag det var. Och han stilte då i Classic Fysik, och detta var hans debut. Vi ska i vart fall bli känt med han idag, höra lite mer vad, hvordan han tränar och spiser och vad han driver med ellers. Vetle Pedersen. Och som alltid, hoppas det liker episoden. Du säger välkommen till Vetle Pedersen. Jo, tack. Tack för att du får vara med. Du är lite rundare i ansiktet nu än du var sist jag såg dig. Ja, betraktligt mycket tyngre. Du har gått 96 kilo nu. Jag var 86 på scenen. Ja, 10 kilo upp på 2 veckor. Ja. Har... Ja, jag vill nog säga att det är grejt. Det är sån. Har nog abs fortsatt och har nog blåra på armarna och känner mig som en bodybuilder fortsatt, så jag ser mig förnöjd. Men det är helt snodigt det. Jag skulle egentligen stilla i vår då. Det har varit avlyst 3 veckor före med sån då. Jag måste börja spisa igen då. Så är ju akkurat det samma som sker nu. Lägg sig i ansiktet, sånn, speciellt i kinnan och på halsen. Så ser ju fan ut som den strongmannen en gång jag börjar spisa igen. Ja. Men du är fortsatt i bra form sånn, på magen och benen och sånt, eller? Ja, jag har kutt i låren, blåra på låren, striations i skuldran när jag tränar det. Och... Mm. Magemuskler fortsatt, så nej, det har inte kastat bort formen helt en gang. Nå har jeg vært sånn relativt flink også. Det er liksom spist etter plan, spist noe ekstra hvis du har lyst på det. Og man bare passer på å spist maten min da. Ja. Sjokolefser. Sjokolefs? Ja. Ja, det har blitt en, i hvert fall en 2 stykk. Det tror jeg på. Det var noe en rett etter vi gikk av scenen, og så var det noe en her om dagen også. Det ble trykket ut. Ja, ikke sant. Før vi går videre så kan du bare ta en kort presentasjon av deg selv, hvem du er og hva du driver med. Ja, jeg heter Vetle. Jeg er 21 år. Jeg kommer fra Trondheim. Jeg er utdannet elektriker og jobber som det i det daglige. Og så er jeg bitt av byggerbasilisken og 100% oppslukt av det egentlig. Da. Så hele livet mitt det siste... 2 årene har vel egentlig dreid seg om det da. Mm. Det er noe egentlig bare med. Ja. Jeg tenker, vi kan egentlig bare starte tilbake i tid. Når begynte du å trene? Hvor gammel var du da? Nei, jeg vil jo si at jeg har liksom 2 punkter der jeg begynte å trene. Mm. Det var jo når jeg begynte å trene når jeg var 15. Men da er det sånn, ja, for å pumpe litt biceps og kjøre litt benkpress og litt sånn her. Og så begynte jeg jo skikkelig å trene for 2 år siden når jeg begynte på Legacy. Og fikk Arve som coach da. Og det var... Jeg hadde jo faen mitt peiling kom jeg frem til før jeg begynte oppå der da. Så jeg trodde jo kanskje at den var litt i bra form og kunne å trene og sånn. Og så kom den oppå der og så innser jeg at den kan jo faen min. Riktigt. Så man kan säga att du tränade en 4-5 år på egen hand lite sån sporadisk. Ja. Yeah. Nej, så jag började att träna sista halvåret på ungdomsskolan. Ja. Då var jag faktiskt ganska tjock. Jag var kanske ja, någon 90 kilo, inte något särskilt tränat. Mm. Jeg tror jeg var 13 eller 14 når jeg la frem denne klatringen, og da fant jeg ut at nei, faen, det var dritartig å bare sitte og spise sjokolade og drikke rød cola og spille CS da. Så da æsa jeg litt ut da, og så når den ble 15-16 så fant jeg ut at nei, damer og festing var jo det som var kult nå da, så da måtte den jo kanskje være litt i form også. Da begynte jeg nå bare med, ja... Sykla, sprang, løftet litt vekte og ja, kom jeg ned i form igjen. Og da kom jeg faktisk ned på 60 kilo. Oi. Så da gikk jeg fra smellfeit til knalltinn igjen. Og så fant jeg vel ut at nei, det var ikke kult å være tynn da, så da skal jeg bli svær. Så da begynte jeg å gå
inn på bodybuilding.com og finne seg treningsprogrammet der og bare prøve seg litt fram. Fikk du noen resultater på egen hånd? Ja, jeg vil si at jeg responderer ganske bra til trening. Det er sånn det meste jeg gjør, det får jeg resultater av. Så det var sånn, jeg har en video der jeg 16 år gammel, så drar jeg en dobbelt på 160 i markløft. Oi, såpass, ja. Det var liksom sånn, et lite år med trening da, så begynte jeg å komme opp på de vektene da. Å faen, ja det er bra altså, det er bra. Ja, takk. Og når du begynte på legacy, sa du, så møtte du Arve. Ja. Arve Kristoffersson, for de som ikke vet. Og det er han... Beste coachen i Norge. Ja, ja, det er noen som sier det. Og han driver da klubben Invictus FKK. Ja. Ja, riktig. Men da när du mötte han, vad hade du lust till att konkurrera då? Nej, jag hade inte tänkt något på det egentligen. Nej. Det hela grejen det var att en god kompis av mig, han började på Legacy. Mm. Och så skröt han och så gällde jag en gymmen och att det var så bra och ett sånt där det jobbar bara tränat på sån vanlig tog sån impuls trete upplägget där då. Mm. Så tenkte jeg, ja, men opp og se hva som er forskjellen på vanlig sånn, ja, vanlig gym og litt mer sånn proffgym da. Og få jo opp da, og så jo forskjellen med en gang da. Mm. Og kom opp dit, og så sa Marte, som hun heter, som jobber i resepsjoner, hun lurte på om jeg drev på konkurrert og sånn da. Og nei, jeg sa hun bare, nei, det har jeg aldri hørt om. Jeg visste ikke at folk drev på og konkurrerte og sånt. Så sa han bare, ja, men faen, det må du gjøre. Og sånn, ja, kanskje du skulle gjort det da. Så sa han, ja, jeg ringer Arve nå, så kommer han og tar en titt på deg. Ja, ja, vi rikker det. Så kom han nå, så kikket han litt på meg og sa, jo, du har jo et greit utgangspunkt da. Så jeg skal få til å lage meg bra ut av det. Det var bare overkropp og null lår da. Så, måtte jobbe litt der. Hvor lenge siden er det da? Nei, det var vel... Skal vi se... Sommeren i fjor? Sommeren? Vet du, nå må jeg... Ikke sommeren her, men... Jo, forrige sommer så begynte jeg på legacy. Så man kan si at du har trent seriøst i ett år? Litt over et år da, egentlig. Ja. Og så hadde jeg jo sånn, jeg hadde begynt å se litt på sånn meal prepping, og ja, trene litt mer målrettet, litt halvår, år før det da. Mm. Så begynte jeg å ha med meg matbokser på jobb, og litt den biten da. Ja. Men da på egen hånd, prøvde du masse forskjellige program og sånn, eller fikk du... Ja. Satt noe mye på sånn bodybuilding.com og bare fant litt programmer, prøvde å ordne litt selv, bare hadde ikke peilen hva jeg holdt på med da, så det ble mye overkropp da. Det er jo en gym bro at heart da, så det er jo det som det som var drit nice. ja. Men da så møtte du Atle, eller hva sier du, møtte Arve, og så så han potensial, og så satte han opp treningsopplegg og kosthold til deg da, eller? Ja. Da var det legs tre ganger i uka, og 3000 kalorier tror jeg vi startet på, bare for å gjøre sånn start utgangspunkt. Ja. Men var det opplegget noe helt annet enn det du hadde trent før, eller? Ja, sånn. Det går mye av det samme som i det meste, egentlig. Da. Bare at det var veldig stort fokus på det å få opp beina mine. Mm. Sånn at den hang jo sånn etter at det lignet litt grisen. Jeg var jo, jeg tror jeg var 96 kilo når jeg kom opp på legacy. Det var 96 kilo med bare overkropp. Ja, for du hadde ikke trent beina i det hele tatt, eller? Jo, jeg hadde jo trent bein. Jeg har alltid trent bein, men jeg har ikke gjort det ordentlig da. Nei. Det har vært sånn, ja,
kjørt litt knæbøy, kjørt litt lårpress, kjørt litt leg extension, og så med legga liksom, og så sa han seg fornøyd med det. Jeg hørte podcasten du hadde med Solgård, så snakket han jo om det med at trent brystet, jeg hadde flere sett på brystet enn jeg hadde på lår da, jeg var litt der da. Ja, ja. Selv om lår hadde 40 ganger så stor muskel. Ja. Ja, det er jo forskjell på å trene ben og faktisk trene ordentlig ben. Det er liksom veldig stor forskjell. Men da kan man i hvert fall si at du fikk gjort mye med beina da på ett år i hvert fall. Ja, de har vokst ganske litt. Mm. Så, nei, jeg har hatt veldig stort fokus på det. Mm. Så det viser jo at legger inn innsatsen så skjer det noe etter hvert. Mm. Och jag vet, du sa också till mig på NM då när jag intervjuade dig där att det var ben och skuldre, menar jag du sa, som är fokus nå framöver. Ja, ben, skuldre och armar. Mm. Sen så ryggen min, den syns jag börjar bli ganska grej, så den kan jag lägga lite sån på backburner nu och bara ha det sån stimulera det. Mm. Och så blir jeg å kjøre ben to ganger i uka, og armer på bryst- og skuldredagen, og på ryggdagen, og en egen armdag. Mm. Mm. Ja, for ryggen din snakker vi om da på under NM, og du har jo drivet med klatring før. Ja. Og du fortalte meg at du kjørte hang-ups med en arm og greier. Ja, det var sterkt på den tiden. Det var veldig lett også, da, så lite enklare på den tiden nå, tror jeg. Jo, men uansett, det er ikke mange som greier å dra seg opp med en arm, altså. Nei, det har jeg fått det på 85 kilo. Det har jeg en story av på Instagramen min, faktisk. Å, fy fader, det er rått, altså. For jeg så jo også, du la ut noen videoer, du kjørte, var det skins med 40 kilo hengende eller noe? Ja, det var 45, det. Ja. Kjørte 4 ganger 8 med 45. Ja, og det så lett ut. Ja, det var jo 2 uker ut fra konkurranse. Så, oi! Oi, så? Da kunne jeg ikke kjøre så gærlig tungt heller. Nei. Men jeg har drevet på å kjøre med, jeg har vel testet Max i hang-up en gang nå. Så hang vi på 80 kilo inni meg, så tror jeg meg opp da. Fy. Og det er overhandsgrep, sånn? Ja. Fy faen. Det er sjukt. Ganske seik i klippa da. Ja. Da når du trener du med reimer, eller trener du uten reimer? Jeg trener med reimer, ja. Jeg får veldig fort betennelser i underarmene. Ja, riktig. Riktig. Så jeg kjører jo mye mark og mye trekkøvelser, og bare dryler jeg på uten å bruke reimer på det, så får jeg det med en gang. Mm. Men du driver ikke og klatrer i det hele tatt nå, eller? Ja, det har hengt seg, ja. Det har hengt seg. Det er en ganske aktiv gjeng vi er oppe å legge seg, ja. Så det hender seg at vi får trene litt, og så kanskje vi får klatre litt etterpå, bare for artig. Du har masse, 3 klatresenter her i nærheten bare. Så det har hengt seg vi har fått bort dit, ja. Men er det kun klatre, sånn klatrevegger, eller er du faktisk ute i natt? Ja, sånn buldring, ja. Ja. Du går ut i naturen og klatrer opp ved bergsvegger og sånne ting? Nei, det er det lengst jeg har gjort. Men hold på litt med det å føre, ja. Du har, jeg vet ikke om det er noe kjent i Trondheim. Ja, ikke så veldig. Vet du hvor glad det er? Ja, det vet jeg. Bort på deg så har du jo en sånn fjellskrint, og der er jeg ganske populært for å klatre opp berget her. Så back in my old days, så var jeg mye bort på der, ja. Hvor høyt er det da? Nei, 3-4 meter, det. Så hadde vi med oss sånn matta og sånn som vi la under da, men dette ned så slår det her, ja. Ja, det tror jeg på. Men du har ikke klatret opp sånne høye, typ 40-50 meter greier? Nei, det har jeg aldri prøvd. Nei, jeg holdt på sånn litt med tauklatring også når jeg holdt på i utehalen. Da klatret jeg litt med tøv da. Mm. Kult. Men det var ikke helt min greie. Jeg synes det var mye hjertere å bare buldre og ta her i småløyper. Ja. Tøft.
Såg du förresten den dokumentaren Solo, eller vad den hette, med han gärningen som klättrar upp en sån här en kilometer hög fjällvägg? Nej, den har jag hört om. Den är rå. Ja, man kanske tar så. Han gör det utan sikring, alltså. Det är helt skrudd i huvudet. Han är fransk, han inte. Nej, han var väl amerikan. Ja, han är amerikan. Han typ levde i husbilen sin, inte sant, och bara fartade runt och klättrade upp fjällväggar. Och så just den här väggen då, det var ju en sån, ja, som är väldigt status att kunna klättra upp då. Och bara och ens klättra upp med sikring, och han gjorde det utan sikring. Nej. Men den borde du se hvis du är lite sån klättrefan alltså. Ja. Jag måste kanske ta en titt då. Ja, gör det. Men tillbaka till dig och din träning. Då när du började träna med Arve, då för lite över ett, ja, halvant år sedan kan vi säga. Satte du dig något mål då att den och den konkurrensen ska jag vara med på? Nej, i starten så var det lite mer sån, ja, är det här var artigt. Det prövde jag liksom. Och så ju närmare jag kom konkurrensen, ju artigare och artigare vart det egentligen bara. Och jag fick mer och mer intressen för det. Mm. Så det var sån, när jag startade hela den preppen i fjol då, så jag hade ut snöring på något, jag visste ut kan och bygga. Jag hade hört om Ronnie Coleman liksom. Men utan det så var det ganska blankt. Ronnie Coleman och Jay Cutler liksom. Mm. Så nej, jag fick liksom bara mer och mer intressen och begynte att se mer och mer på byggare på YouTube och se mer och mer på byggare på Instagram och var liksom bara mer och mer dratt in i hela det byggarelivet. Nej, efter det så har det bara rullat på sig och nu är jag helt obsessed då. Nå lever du bygging 24/7 liksom? Ja, jag gör det. Nej, det är, vad ska jag säga? Det bara rullar på sig. Och nu vi snackar om mål. Då var det egentligen bara fullför, men nu har väl egentligen sagt mig in i morgon att jag har lust att bli proff då. Har lust att kunna leva i det. Kult. Ja. Och det är då classic fysik. Klassikfysik, ja. Ja. Var det den, eller då när du bestämde dig för att stilla, bestämde du dig för den grenen direkt? Eller var du inom någon sån vanlig bygging eller classic bodybuilding eller mensfysik eller något sånt först? I våren, när det är våren, no, så var jag egentligen planen att stilla classic bodybuilding. Ja. Men så efterhvert som att jag så mer på Instagram och Fanti Chris Bumstead och Brian Ansley och de guttarna här då, så fick jag lite sansen för det då. Jag syns det var en jävla kul klasse. Mm. Och så är det som i utlandet och att det var liksom den klassen som var störst då. Mm. Eller som begynner att bli mest populär, så tänkte jag att ja, hvis jag ska fortsätta med det så är nog kanske det klassen jag ska satsa på. Och det med att, eller hade du poserat och sådana ting för du började med Arve? Eller var det något helt nytt? Aldrig. Aldrig poserat för. Visst inte. Det var sån, han skulle visa mig hur jag kört en lat spread. Och det var sån, ja, det bara gör sån och så står jag sån och bara pressar fram skuldren och skönner inte en dritt. Och, nej, det var en liten läringsprocess det, ja. Ja. Du må ha brukt någon timmar där. Ja, väldigt många timmar. Det var varje söndag då, i hela vår. Och plus så att säga varje dag hemma. Och ja, egentligen det. Och vakuumen då. Det var ju varje enda morgon så var det att stå och dra ett litet vakuum. Prova att hålla så länge som möjligt. Och varje gång jag tog sol för exempel så låg jag tog som cyklusar med att jag tog prövde håll i 30 sekunder och så fick jag en pusten igen och så var det och lärna där bara övda. Mm. Men kör du någon posering som nå off-season eller är det kun för konkurrensen? Ja. Nej, jag ska posera på faktiskt. Ja. Ja.
Jeg vet ikke om du har snakket med Helge. Helge Selnes? Nei. Nei, han bor ute på Stjørdal i hvert fall. Han, han skal konkurrere i NPC neste år, da. Og han veldig interessert i sånn, hele den poseringsbiten. Riktig, riktig. Og skal ut og ta litt bilder og pose litt, og litt sånn her etterpå. Ja. Vi gjør jo samme greia her for hjelp. Da kommer han til Legacy, da. Kult. Du fortalte meg også da under NM at ja, du skulle jo da stille i våres, ikke sant? Og så ble du jo avlyst der, og så kjørte du en liten off-season. Ja, ja. Eller ikke så liten heller. Du gikk... Nei, det var en stor off-season, ja. Du gikk opp til 110 kilo, var det, va? 110 kilo, ja. Så startet vel egentlig på landet på 4-7 i kalorier. Lå og bygget litt der da, så var det en kompis som sa til meg, du må bare mat på med mat nå. Nå skal vi bli strongman, sant? Skal vi bare løfte tyngste vekten som finnes og flippe dekk og løfte på stein, sant? Da var det bare gjett. Så ja, det er bedre meg greit, ja. Så la over til, i stedet for å spise karbonadøy, så spiste jeg kjøttøy. I stedet for å drikke melk, så drakk jeg hel melk. Og så spiste jeg 800 gram ris om dagen. 200 gram havregryn. Og 200 gram peanøttsmør. 200 gram peanøttsmør? Ja, ja, ja. Jeg har fått et tonn med peanøttsmør, så jeg spiste havregryn til frokost og kvelds. Så da var det jo bare et lasse på med peanøttsmør på begge. Og så klart helmelk og det som måtte deg. Åh, kan jeg ha der strongman-planene da? Det var alt for mye fett og alt for mye protein da. Det var, når jeg tenker på det selv. Det var sikkert 200-300 gram fett liksom. Og da tenkte jeg bare, ja ja, kalorier, kalorier, fuel. Men hvor mange kalorier lå du på da? 6300. 6300? Ja. Men du hadde ikke noe problem? Du hadde ikke noe problem å få i deg den mengden mat? Nei, det var ikke noe problem. Jeg har sånn, jeg tror ikke helt skjønner hvorfor et sånt spisehjerte jeg faktisk har. Det er helt vilt, faktisk. Det sier aldri stopp. Ja, det skjønner jeg da, for 6300 kalorier, uansett om det er mye fett og sånn, så det er mye mat. Ja, det er ganske mye mat, ja. Men det gikk noe det da. Og 800 gram ris, det er 800 gram rå ris. Ja. Nesten en kilo om dagen, fy faen. Ja, så, jeg tror det var 800 gram carbs jeg spiste om dagen. 800 gram carbs og 300 noen gram protein, og det var vel oppimot 300 gram fett også. Ja. Hvor mange måltider var det fordelt på da? Nei, det var vel 6 sånne store måltider, og så mye sånn, for eksempel en sjokolaps på trening, ja, ja. Og litt sånn her da. Så frokost, nyer, lunsj, før trening, etter trening, middag, kvelds. Og så kjørte du en del strongman-trening da? Ja, det var liksom det vi hadde tilgang til, ja. Så var det noe som vi bare gjorde. Mm. Jeg snakket med Mats Edvardsen fra Kaliber, og så fikk jeg hentet meg en stang og 240 kilo plata. Så tok vi og bygde en benkpress, en squat rack, taljesystem, hang-up bar og litt sånne greier i garasjen til farsan. Og så hadde vi jo en kompis av meg som heter Kristoffer Losen, han har jo traktor der, Korstein og Joke og alt sånt her da. Så får vi nå løfta compound movements og litt sånt i garasjen, og så får vi til han og flippa litt dekk og gikk med litt yoke og løfta litt stein og holdt på da. Så jeg skjønte bare det å få litt, bare det å bli tung, faen hvor du henter ut vekt i andre øvelser. Det er vekt for litt vekt. Jeg skjønner at guttene spiser seg stor. Ja, ikke sant. Men føler du at den, eller hva skal jeg si, føler du at den strongman-treningen
gjorde att du, vad ska jag säga, att du hade framgång på en annan måte än vad du kanske hade haft med bara vanlig träning? Ja, du får ju bygga upp en sån otrolig stor sån kärnestyrka då. Mm. Så bara det, och så jag tror ju det att jag hör folk snacka om du ska bygga eller om du ska bli stark. Mm. Men jag tänker ju det att att bli stor är ju ett biprodukt av att bli stark. Mm. Och när du tränar på ett sånt på någon strongman måte, mm. då blir du jävligt stark. Mm. Och då följer ju liksom störelsen med. Mm. Så bara det att få sån, jag kom ut på dubbel i 160 bänkpress och då rykte jag bröstet då, så det var ju inte något lurt. Men hela bröstet eller? Nej, jag rök mitt på här så jag fick bara en liten rift. Jag vet inte om någon har sett på några bilder, så har jag en klump på vänstra bröstet. Helt uppe här sån. Okej, jag har inte sett. Nej, det visas ganska gott i front double bicep och när jag står i lat spread och frontal lat spread lite sån. Nej, då rök bröstet i sommar, ja. Eller jag fick med en rift. Men så kan jag se på Aleris här. Jag har faktiskt papiren här. MR-bildene antyder på att du har fått en rift avrivning i en del av brystmuskeln med tillkommande blodansamling. Det förväntas att detta gradvis blir bättre. Så upp till NM nu faktiskt så har jag inte fått tränat bryst. I det hela tatt? Nej, väldigt lite, ja. Så där krympar jag lite då. Men lärte du något av det att köra tung bänk? Kommer du ta det penare nå framöver med just bänkpressen eller? Ja, jag har lärt att jag ska sluta vara en idiot då. Ja. Det alltid varit sån. När jag helt så jag begynt att träna så har jag alltid varit glad i att lyfta jävligt tungt då. Det ska liksom driva på maxes och hålla på med det gun-skitten och för att ödelägga sig hela tiden. Ja. Jag har ju jumpers ny i bägge knäna och både att med sträck i ryggen och rift i patellarsena och har rift i brystet och fan inte ska gå an det. Det är ganska bra gjort på så relativt kort träningskarriär. Ja, jag är en idiot. Men nej, så jag krysser fingrarna då för att jag har lärt lite då. Sen att jag är sån, jag må gå på snöra för att lära. Det är fader slår fan inte fel. Efter konkurrensen då, sen att jag och Arve och Eileen, vi bodde ju samman på Airbnb. På NM då. Så sier Arve til meg at du må ta litt rolig med spisingen til konkurransen. Og vet du, det er dumt å få vondt i magen og alt det der da. Jeg bare sånn, ja, jeg skal ta rolig ut. Jeg skal ta med litt sånn cheat, og så skal jeg følge planen igjen, sant? Gjorde jo ikke det. Så klikket han ganske hardt, og det gikk jo helt ok. Helt til vi kom på Espa. Jeg vet ikke om dere har hørt om en Espa-bolle før, jeg. Det har jeg hørt om. Ja, så der får han Vetle, og så kjøpte han seg alle Espa-bollene. Og det er sånn 10 stykker eller noe sånt. Og dunka ned i det her da, i lag med en liter Litago. Å fy faen, jeg har aldri vært så dårlig i magen i hele mitt liv. Herregud. Det er det verste jeg har vært med på. 10 Espa-boller og en liter sjokomelk. Da ble det kjernekraftverk i magen. Ja, det tror jeg på. Men sånn første uke etter konkurranse, blir det bare drittmat da, eller? Nei, sånn. Følgte planen, og så kanskje sånn første 4 dagene, så hadde jeg vel sikkert en cheat meal hver dag. Ja. Så bare sånn, ja, en burger, eller ja, bare litt ekstra mat da, på et trening av sitt og vis. Og så var jeg litt flink. Og så, ja, uka her også har det vel kanskje vært 2-3 cheat meals da. Ja. Så har jeg vært relativt flink da. Jeg skal ikke komme her og skryte på meg at det har vært best liksom. Men helt ok. Men sånn utenom det,
Teller du kalorier och sånt då? Eller har du översikt på hur mycket du får i dig? Ja, för den revers, ja. Okej. Okay. Så jag startade på 3008 och så har jag bevägt mig upp 100 kalorier varje vecka. Ja. Och det ska vi bara följa helt till jag blir bärfet egentligen. Alltså, du ska upp till 6300 kalorier igen eller? Ja, visst det går så. Det är ju, vad ska jag säga, planen nu, det är ju att komma sig upp på samma vikt igen, bara med en väldigt mycket bättre kroppskomposition. Riktigt. Så runt en 110 kilo så kanske en ja, 12-14% fett, ja. Bara så att den ser lite ut som en bygger. Men fett ska han väl bli, ja. För du följde att det att gå så högt upp i vikt att det gav dig mer muskler liksom, eller? Ja, eller så. Det var ju inte liksom, kanske det att gå så mycket upp i vikt, men bara det att ha den extrema mängden med energi tillfört då. Mm. Det syns jag gav otroligt bra utslag på träningen. Mm. Men det är att så. Det är att sen då att när du ska ned igen då så blir det ju en längre diet då, då. Eller? Ja, det var då. Jag gick ner 24 kilo mot NM. På hur lång tid? På hur lång tid? Ja, 10 veckor tror jag. Ja. Så som det gick nog det då. Men jag kunde ha gjort det lite enklare, ja, siden jag har gått så i helvete mycket på mølla. Jag har säkert gått det sånn. Vi startar med cardio fra første dag. Da kjørte vi cardio hver dag, 25 minutter i ukedagene, og 1,5 time i helgen. Så. Og på det meste, de siste 2-3 ukene før konkurranse, så gikk jeg 3 timer i helgen, og holdt på å styre og kunne ha på vei. Å, herregud. Så skulle mye ned i vekt, ja. Men det liksom, vi økte bare cardio for det meste. Vi fjernet ikke noe mye mat. Riktig. Så jeg spiste jo 3300 kalorier 4 uker for konkurranse. Mm. Og så siste uken så begynte vi med høy- og lavdager på 3100 og 2750. Ja. Og siste uka så hadde vi bare lavdager på 2750. Så det var det laveste du var på hele dieten? Ja, det var det laveste jeg gikk. Ja. Så du var... Mm. Er du ikke sånn ekstrem sulten på det da? Eller? Nei, men det var sånn. Kjente ikke på sult i det hele tatt. Jeg var ikke sulten en eneste gang i løpet av hele preppen. Det var bare kosen. Det var bare kosen, egentlig. Det er imponerende med tanke på hvor mye du faktisk gikk ned. Nei, jeg prøvde sånn... Det jeg har lyst til å legge litt i, ja, det er sånn... faste litt om morgenen. Det funket jævlig bra for min del. Mm. Så jeg, i stedet for å spise frokosten min klokka 6 om morgenen, så spiste jeg en klokka 9 om morgenen. Ja. Og da får den jo plutselig 3 timer mindre spisevindu for resten da. Og så siden at jeg hadde 6 måltid om dagen, så var det sånn, ja, spiste hverandre i time litt da. Ja. Og det var sånn, faen, ferdig å et hele jævla tida, da kan du bli uten sulten da. Ikke sant, ikke sant. Det eneste som er at den føler seg ut som fornøyd hver gang den spiser. Nei. Jeg bare har lyst på mer, ikke sant? Ja. Mm. Det er jo sånn veldig sånn, jeg har den magen her, den er uendelig stor. Så jeg må ha noen ekstreme mengder for å bli litt sånn satisfied. Så da var det egentlig bare å legge det litt på is de neste 10 ukene, at du blir ikke fornøyd. Sånn er det bare. Ja. Du er fornøyd med det du har. Ja. Men hade du någon sån cheat days eller sånt ting i löp? Ingenting. Ingen cheat days. Ingen cheat days och ingen refeeds. Och det var ju mycket på grund av det att jag var så stor då. Mm. Så men en liten announcement här nu. Jag ska stilla till hösten igen. Ska det bli inte off-season hela 2021. Ska stilla till hösten igen. Och då ska jag hålla mig sån fairly lean då. Jag ska köra en 16 ukers nu. Okej, okay, så nu går du upp till ja, cirka 110 säger vi. Mm. Och så håller du dig där då
fram till du ska börja på det igen eller? Nej, så. Jag tänker vi ska bara pressväkta så högt som det går. Ja. Så länge att jag inte blir för sloppig då. Ja. Riktigt. Ser han formen rätt och slett. Ja. Ja. Så tvärtom börjar jag mista magmusklan då är det bara att roa ner lite på spisingen. Ja. Ja, exakt. Kör en liten sån mini kött kanske. Ja. Få upp insulinsensitiviteten lite igen och ja. Lite sånt då. Ja. Du stilte ju också i, det var ju dels classic fysik och så stilte du också i mixed pairs. Ja, det gjorde jag. Hvordan kom det sig? Eller varifrån kom den idén? Nej, Arve kom bara till mig och Eileen igen. Och sa, du, dere är ju lite sån livliga personer, begge to. Ska inte dere bara pröva dere på sån mixed pairs? Så var det sånn. Ja, vi gör det. Det var inte så mycket mer än det. Ja, vi gör det. Kom igen, vi blir med. Ja, vi gynner på det. Ja. Mye av ideen bak det, det var jo egentlig det at vi begge hadde lyst til å fære til VM egentlig. Men så la jo litt det fra oss da, på grunn av covid og alt det der. Mm. Så vi for oss det at hvis vi stilte i mixed pair i tillegg, så var det større sjanse for å bli tatt ut da. Mm. Hvis vi stilte i to klasser. Kult. Ja. Hvordan var det å øve inn et friprogram sammen med noen annen? Nei, det sånn. Det gikk jo greit, egentlig, da. Det var sånn. Ferdig å krangle litt, da, og kjefte på hverandre, og de siste fire ukene så var det noe mye stygge blikk, og litt sånn her, men sånn uten det, så det gikk ganske greit. Vi er jo, Eileen, vi har ganske god sånn synergi da. Vi er ganske lik sånn sett. Mm. Så hun lot egentlig bare meg ta styringen litt, og så satt hun bare opp til det. Så, sånn. Det gikk noe greit. Var det du som lagde friprogrammet, eller? Eller var det hun? Eller var det Nei, det var meg. Det var deg? Eller sånn. Det var meg og Arve, og mye innspill fra Eileen da. Ja, men hovedsakelig med ARB. Ja, det är ju väldigt imponerande att du klart att laga ett sånt eller bidra till ett så pass bra friprogram med tanke på vår då för ett år tillbaka så visste du nästan inte vad bygging var. Ja. Jo, tack. Nej, som sagt, jag har ju blivit bit väldigt av den basilen då och sitter nog framme varje enda dag och sitter och ser på någon YouTube grejer på telefonen eller så sitter jag läs på Reddit eller något sånt då. Mm. Så jag är väldigt glad i att sitta och studera och läsa om ting som jag syns är intressant då. Mm. Följer du mycket med på forskning och sånt som är om träning och kosthåll? Ja, en del sånt. Jag försöker nog få med mig det som blir lagt ut då. Mm. Så jag ska inte komma här och säga att jag är någon expert liksom, men jag prövar nog snappa upp den informationen får till. Mm. Så det sista så har jag vet inte om du har sett på Instagram min att jag har försökt lagt ut lite mer sån informativa grejer då som ja. Näring och träning och lite sån här så det är bara sån ting jag läs ting jag plockar upp här och där då. Så tänkte jag egentligen det var faktiskt fysioterapeuten min som sa det att fan jag syns du kan så mycket. Du må jo begynne å dele litt på Instagram og sånn, så ja, kan vi prøve da? Kan vi prøve? Mm. Og jeg har fått ganske greie respons på det. Så ja, det tror jeg på. Blir han bare fortsatt med. Ja. Det noe du kan se for deg sånn fremover, og kanskje til og med begynne som coach selv, eller det å hjelpe ja, andre? Ja, jeg har vel egentlig bestemt meg for det. Ja. Om at til neste år nå så skal jeg først ta PT-utdanning gjennom PT eller et eller annet sånt. Mm. Og så skal jeg sånn, her er bare en del av planen men jeg skal bygge en vegg til på stua mi og leie ut enda et rom, sånn jeg leier ut et rom til meg nå allerede og så få de doble leieinntektene, begynne litt som PT og få meg litt kunder og sånn så at jeg kan halvveis leve av det. Mm.
Og etter hvert som jeg har greie nok økonomi til å kunne slutte som elektriker, så skal jeg begynne på trening og fysisk, nei, hva heter det, studier. Jeg skal ta en bachelor i trening og fysisk aktivitet og ernæring, tror jeg det heter, eller noe sånt. Og da faktisk ta en skikkelig utdanning inni da. Ja. Ja, du har virkelig blitt bitt av basillen da. Ja, veldig. Veldig hardt. Så du bare kjenner at det er det du vil drive med, rett og slett? Ja, jeg trives så sinnssykt godt med bare det å være på treningssenter og trene og snakke om trening og hele den biten. Så det sånn, de siste to årene så har jeg gjort noe annet egentlig. Så da har jeg egentlig bare kommet frem til at nei, jeg prøver å jobbe med det da. Siden jeg kjenner det å jobbe som elektriker når den er 100 kilo, det er tungt. Ja, ikke sant. Jeg får det jo i fryktelig brystryggen, og så får jeg veldig knærne da. Så jeg har funnet ut at jeg kan ikke jobbe mer resten av livet. Det går ikke. Så jeg må faktisk omskolere meg da. Ja. Det... Det med tanke på hvordan du har, vad ska jag säga, förändrat dig då från att vara lite sån partygutt och de tinga där och så nu är du kämpeupptatt av kosthåll, ernäring, träning. Hvordan har din närmaste reagerat på det att du har liksom helt förändrat dig där, kompisar och familje och sånt? Nej, mamma tror jeg veldig glad for at jeg ikke har festet så mye lenger. Hun har hatt mye søvnløse netter. Ja, ja. Nei, jeg er jo ikke tann, dessverre. Men venner og alt sånt, det er jo... Jeg synes jo egentlig bare det er kult. Ja. Det er jo... Jeg vet ikke at du må være med på byen der en sted for å være kompis med henne. Nei, ikke sant. Det er i hvert fall litt så sterkt vennskap. Så det blir noe med at jeg kanskje ja, blir med på vårspillene og bare er edru, og så færer jeg når de skal på byen eller noe sånt. Mm. Eller så er en av dem med på trening, eller hele den biten. Mm. Så, sånn sett så har jeg ikke mistet noen vennskap for det, eller det har ikke påvirket det sosiale biten av livet mitt noe mye egentlig, uten at jeg har bygd utrolig mye relasjoner opp og legacy, og fått veldig mye nye venner oppå der, da. Mm, mm. Så det har blitt som en liten sånn familie oppå her, nå. Ja, ikke sant. Har du kjæreste, eller singel? Jeg er singel, ja. Du er singel? Mm. Eller jeg ble singel forrige prøv. Ok. på grunn av prøppen, eller? Nei, det mister jo litt tålmodigheten, da, når kanskje begynner å nærme seg konkurranse, da, så... Hvordan jeg laget helvete og sånn, så da var det bare, nei, ut med, jeg orsker ikke mer. blir du gretten på dieten, eller? Ja, jeg kan bli ganske gretten, ja. Jeg har vært mer gretten forrige gang enn det jeg har vært nå, siden at jeg hadde veldig mye mindre mat forrige gang enn det jeg hadde nå. Ja. Men da kjente jeg jo ikke arbeid i kroppen min helt, og litt sånn her, da. Så da var jeg ganske gretten med vendingen. Det, jeg har jo en lærling på jobbet, det. Og han fikk gjennomgå så mye helvete det første jeg treffet meg. Han fikk så mye kjeft, han. Så det var sånn, når jeg var ferdig, så var jeg bare sånn, Kis, unnskyld, her skal du få pizza og sjokolade og alt det med, jeg skal aldri kjeft på deg igjen, liksom. Du hadde litt dårlig samvittighet? Ja, drit dårlig samvittighet, siden det var sånn. Det var så unødvendig å bli så sur for mye av det. Det var bare sånne små ting som at jeg hadde glemt å merke en kabel, eller gjort noe feil, og så var det sånn, i helvete, har du gjort det der feil igjen? Men det var ikke så ille nå, siste oppkjøringen da, i hvert fall. Nei, da fikk jeg bare litt mer sånn tunnelsyn, og isolerte meg selv litt mer. Ja, ja. Er det sånn jeg blir også, men... Man har liksom ikke lyst til å gjøre noe annet enn det man må, rett og slett. Nei. Jeg blir sånn helt asosial, rett og slett. Jeg vil bare... på slutten vil jeg helst ikke snakke med noen. Jeg vil bare være i min egen boble, rett og slett. Siste to ukene
av preppen så spiste jeg biler, ikke i brakka. ja, nettopp. Det var jo mye på grunn av at vi har sykt mye polaker på jobb. Og de må jo ikke, jeg vet ikke helt hvordan det var, mer testing og alt sånt, men da fant jeg ut det at hvis jeg spiser i biler, så slipper jeg å eventuelt få en karantene. Ja, ikke sant. Så da isolerte jeg meg litt der da, bare for å slippe å ha den risikoen med at jeg kanskje måtte i karantene hvis jeg nære på lakene ble kom opp positiv da. Mm. Tilbake til NM. Det er jo, og, for du debuterte jo nå, ikke sant? Mm. Og det er jo faktisk komme ut og stå på den scenen da. Hvordan, var det vad du hade sett för dig eller var det en helt annan upplevelse? Nej, hur ska jag förklara det då? Det var sån det var väl egentligen akkurat sånn som jag sett det för mig, sen att jag hade sett för mig att det kom att bli sjukt. Att jag kom till att det kom till att vara jävla kul. Men det enda jag var osäker på, det var hur jag kom till att føle meg när jag stod på där. Mm. Jeg var litt redd for at jeg ikke kom til å like det, siden at jeg har litt noen sosial angst, egentlig. Da. Jeg er ikke så veldig glad i folk, og jeg er ikke så veldig glad i å snakke med nye mennesker, og bli litt så nervøs av det. Da. Okay. Så jeg så jo for meg at jeg kanskje kunne få litt den nervøsiteten opp der, men det var sånn, kom opp der, og jeg følte meg som den største stjerna i hele byen. Det var all eyes on me. Jeg følte meg så bra som jeg aldri har gjort det, egentlig. Og det var noe av det sykeste jeg har gjort. Jeg følte meg som en skikkelig stjerne. Mm. Det var jo litt spesielt nå på NM, for nå var det jo ikke noe publikum da. Det var jo liksom bare dommere og vi fra pressen i ja, salen. Ja, det hadde ikke hatt noe å si, tror jeg. Siden det var sånn, nesten sånn svartner litt ut når den går opp her. Mm. Og det er jo så mye lys, og så mye lyder, og det er sånn, du ser jo egentlig ikke publikum uansett. Nei. Det var sånn, det var helt fett egentlig. Mm. Og du var jo så heldig at du fikk jo vært der oppe ja, i tre forskjellige klasser da, det var jo junior, ja. Senior, og så da mixed pairs, ikke sant? Ja, så jeg fikk jo varme opp litt før jeg fikk på sånn, i klassisk fysikken. Ja. Så det tror jeg faktisk var en ganske stor fordel, siden jeg... Fikk inn litt den selvtilliten da. Ja, helt klart. Ja, det så faktisk ikke ut som det var første gangen du sto der. Det så veldig bra ut. Ja. Så. Nei, jeg må vel legge det på at den har øvd da. Den har øvd såpass mye den har gjort og fått så mye bra tips fra coach. Og. Det var liksom bare som å stille seg ut på matta på å legge seg litt sånn. Ja, teamet ditt gjorde det jo veldig bra. Du vant, og du og Eileen vant, og hun vant overallen i body fitness. Og Solveig. Ikke sant, vant overallen i bikini. Mm. Det var jo førsteplass i 3 av 5 klasser, eller sånn, ikke jeg? Ja. Nei, jeg var en klasse, ja. 6, 7. 3 av 7. Ja, det er bra. Hvor mange er dere? Hvor mange er dere på teamet? Vi var 5 som stilte i NM nå, og så tok vi 11 pokaler. Det er bra. Ja. Hvor mange er dere totalt, som da man regner med de som ikke stilte nå? Jeg vet egentlig ikke. Nei? Det er ganske mange egentlig ikke, men det er jo litt sånn folk som kommer og går, og folk som ikke skal stille i de sesongene, og litt sånn, så er det jo sånn som det jeg vet av. Så har jeg vel møtt kanskje 10 stykker da. Ja. Men Arga har jo snakket om at han har vært oppe i 20-30 et par ganger og sånn da. Åja, det er såpass, ja. Ja, så det er ganske mange som bruker arbeid som coach da. Ja, kult. Og du har lyst til å bli proff, sier du? Mhm. Har du satt deg noen sånn tidsramme hvor, når du tror det kan skje? Nei, det som er planen nå egentlig, det er jo da å stille til NM i høsten som kommer nå, og eventuelt VM, bare for å få litt mer scenetid og bli mer komfortabel oppe her, og naila poseringene litt bedre.
Og så i 2022 så blir det da å begynne å fikke litt utlandet og gå for de pro-qualifierene. Mm. For du er vel kvalifisert til, eller til VM nå 2 år frem i tid, er du ikke det? Jeg er vel kvalifisert og kan konkurrere i utlandet i 2 år frem i tid. Ja. Og du er junior i, er det 2 år til? 2 år til, ja. Ja. Og det er junior du kommer konkurrere som nå tiden som kommer? Eller så lenge du er junior så kommer du konkurrere som junior og ikke senior? Ja, sånn til høsten nå. Så lenge jeg kommer under vektbegrensningen, så kommer jeg til å stille junior og senior. Men tvert sånn, si at jeg blir for tung, så stiller jeg bare senior. Ja, for det er forskjellig vektbegrensning i junior og senior? Ja. I senior så kan jeg veie 90 kilo, tror jeg. Og i junior så kan jeg veie 90 kilo. Mm. Og i senior så kan jeg veie 96, da. Ja. Det er mange kilo å gå på ennå. Ja, for du var 86 nå på NM. Ja. Ja. Så 4 kilo igjen, da. Så jeg tviler jo på at den får til å gå noe over det på et år, liksom. Ja, da skal du... Da må man spise mye sjokoladestre. Ja. Ja, helt klart. Men får jeg meg på en 88 i år, så hadde jo det vært... Ja. Da hadde jeg vært veldig fornøyd, da. Det er mye. 2 kilo muskler ekstra, det er mye. Ja, det er mye å gå på et år, ja. Er du så stor forskjell på det? Mm. Spennende. Det skal bli veldig spennende å følge med på det her og se frem i tiden hva du får til. Ja. Nei, jeg ser liksom på Chris Bumstead og Breon og guttene hvordan de lever da. Og så tenker jeg bare, nei, sånn vil jeg jo leve. Jeg vil være en sånn Gymshark boy og bare konkurrere og leve livet. Ja, artig. Det var supert, Vetle. Vi har vært på i snart en time her, så jeg tror vi sier oss fornøyde med det. Ja. Så skal du få gå og posere. Jo, takk. Så masse lykke til fremover nå med off-season. Prøv å ikke bli alt for feit. Nei, jeg skal prøve. Det spørs hvor mye sjokkreps jeg får tilbytt, men vi får se. Ja, ikke sant. Bare hold kvar nå når vi avslutter, så ikke legg på, så bare vi snakke litt til. Yes. Men tusen takk for i dag. Jo, takk.